Disney Junior presenterer et Sofia den første magisk øyeblikk. Hvis Sofias bestevenn Janne er en prinsesse, kan hun gå på den kongelige skolen. Men Janne er ikke så lysten. Ok, du må jo ikke gå på akademiet hvis du ikke har lyst. Bare si ifra til Sofia. Men hun er helt over seg over at jeg skal gå på skolen hennes. Jeg er så redd for at jeg vil såre henne. Hun er vennen din. Hun forstår deg nok. Men tenk om hun ikke gjør det. Jeg er lei for det, men jeg vil ikke gå på akademiet. Hva? Ser du? Nå såret jeg deg. Jeg bare forstår ikke. Hvorfor ikke? Jeg hadde det alle tiders med deg i dag, Sofia. Men hvis jeg gikk her, vil jeg savne alle vennene mine fra Dunheia-skolen. Åh, det tenkte jeg ikke på. Jeg visste jeg ikke burde fortalt deg det. Janne, vent nå litt. Ok, jeg er litt skuffet. Men bare fordi jeg har innsett hvor dypt jeg har savnet å gå på skole med deg. Men jeg vil du skal være lykkelig. Jeg er glad du fortalte meg det. Er du? Puh! For det var tøft! Unnskyld hvis jeg gjorde det tøft for deg å fortelle det. Du vet, det var ikke lett at du dro din vei og begynte på akademiet, men jeg vennet meg til det. Jeg tror bare ikke jeg kan vende meg til å bli adskilt fra alle de andre vennene mine nå. Jeg forstår det. Du må ikke gå på akademiet hvis ikke du har lyst. Må jeg ikke? Janne skal ikke gå her. Fortell dem, Janne. Fortell dem sannheten. Sannheten er at jeg vil gå på Dunheia, fordi det er der jeg har vennene mine. De fleste av dem. Er det i orden? Beklager, Janne. Jeg er redd det ikke er noe som kan gjøres. Nei, det er ingenting som kan gjøres. For du er ingen prinsesse. Er hun ikke? Damen på portrettet der er ikke kongelig. Hun er Frederica Monteria, arkitekten bak Prepareringsakademiet. Hun tegnet hele denne skolen for mange år siden. Det er derfor vi har bildet av henne i de kongelige sal, for å ære henne. Vet du hva, Janne? Hun lærte å bli arkitekt på Dunheia-skolen. Så jeg er bare den alminnelige Janne fra Dunheia igjen? Ja, kjære. Det er sikkert og visst. Joho! Unnskyld. Jeg er bare kjempeglad for å ikke være kongelig. Vent. Hva? Og vi er kjempeglade for å ha deg tilbake på Dunheia. Du, Janne, en ting er sikkert. Hvor enn du går på skole, vil du alltid være vennen min. Og du vil alltid være vennen min, Sofia. Sofia oppdaget at selv om Janne ikke var ekte kongelig, var det ingenting som kunne stoppe dem fra å være bestevenner. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Sofia den første på Disney Junior. Trykk på skjermen for flere videoer, og sjekk ut Disney Junior for å se flere av favorittseriene dine.